Vi har de nye dronene fra DJI Mavic, Mavic 2 Pro, men vi har lyst til å teste det skikkelig. Og vi har fått låne en Volkswagen Arteon fra Møller Bil. Så vi må teste en plass som vi kan ha lov å gjøre som vi vil. Det eneste jeg kommer på er en flyplass, rett og slett. Det må jo være en flyplass som er lite brukt og lite avsides. Jeg tror vi vet hvor vi skal hen. Så har jeg søkt på internett og funnet en flyplass i Farsund. Der skal vi ringe nå og høre om vi får lov å bruke flyplassen deres til å teste de her nye dronene våre. Hei Alvesen, det er Granberg som ringer. Jeg har lest at du er flyplasssjef på Lista flyplass. Kjempe, snakkes. Ha det. Han var overpositiv. Da ser det egentlig ut som det begynner å regne litt så mye, og kanskje fly så mye med drone, men vi har fått en del, så det er bra.